Vær så god. Takk, Line. Jeg begynner å snakke med om restaurering, habitattiltak og fiskepassasjer. Det har vi hørt lite om i dag, men det er viktig for å kunne løse de problemene som VAL Torbjørn i dag tidlig presenterte. Dere har sett at vannkraftregulering, men også samferdsel og arealbruk er de største truslene bak lakselus. Og hvis du fatter de der sammen, så er det en ganske viktig faktor som reduserer habitat for sjøørret. Det er derfor vi trenger tiltak for å løse dette. Og når vi tenker tiltak, så er det også viktig å se på kostnader, ikke minst fordi noen må betale dette her. Og vannforskriften legger for eksempel til grunn at det skal være god positiv kostnytteeffekt i sterkt modifiserte vassdrag, altså mange regulerte elver. Derfor er dette viktig. Og det er derfor Miljødirektoratet har betalt oss til å se nærmere på dette. Vi søkte om det for 2 år siden, sammen med NTNU, SINTEF og NINA, og fikk da et prosjekt der vi kunne se litt nærmere på kostnader, men også på langtidseffekter av gamle tiltak. Vi fikk altså den veldig fine, spennende muligheten å gå inn i gamle prosjekter og se hvordan det har gått. Jeg har ikke mye tid i dag, jeg begynner rett med resultatene. En fiskedrap koster ca. 10 000 kroner per kubikkmeter ombygget rom. For eksempel en sandspaltedrap her i Akerselva i Oslo. Dere ser også at spennevidden er veldig stor. Og det er typisk for sånne prosjekter fordi variasjonen er avhengig av beliggenhet, tilkomst og vanskelighet av de forskjellige anleggsvirksomhetene, men det er likevel greit å ha en størrelsesorden for å kunne planlegge. Glassålpassasje, 5000 kroner per meter. Kulverter, en skikkelig god kulvert, koster ca. 18000 kroner per kvadratmeter. Og da snakker vi om kulverter som har gjennomgående elvebunn gjennom hele kulverten. Det er habitat og fiskepassasje gjennom kulverten. Bygger jeg terskler nedenfor eksisterende kulverter, så er det billigere, i snitt 2300 kroner. Men også her er spennevidden veldig stor, fra noen hundre kroner til over 5000, avhengig av betingelsene på byggeplassen og beliggenheten. Utforming elveløp, ca. 200 kroner per kvadratmeter. Da mener vi graver ut løp, sideløp for eksempel, men også tiltak som vi kaller for elv i elv, der vi tilpasser vassdraget morfologisk. Levetiden her, 25 år pluss, hvis dette gjøres skikkelig. Krusutlegg i snitt 180 kroner per kvadratmeter. Og her legger vi til grunn en levetid mellom 1 og 18 år. Og igjen ser dere, det er jo stor variasjon. 1 år, 18 år, men det er fordi forskjellige steder har forskjellige betingelser rundt, og vi har hatt veldig gode eksempler der disse plassene ligger 18 år, kanskje mye mer enn det, mens andre steder der det er feilplassert, fungerer de bare kortvarig. Sedimenttiltak, her har vi tatt med ripping, det er veldig rimelig, det er en ripper i aksjon her, 1-10 kroner per kvadratmeter, fjerning av fin sediment, sikting rett og slett, og tilbakelegging av store rullestein, ca. 30 kroner per kvadratmeter. Steinutlegg, ca. 700 kroner per stor stein, eller steingruppe, per areal, ca. 60 kroner per kvadratmeter. Kantvegetasjon og døde trær, planting, ca. 70 kroner per kvadratmeter, utlegging og festing av døde trær, 25 kroner per kvadratmeter. Terskler, og da mener vi riving av terskler. Cirka, da svenner vi den stor, og våre få eksempler, 4-65 kroner per kvadratmeter. Utsetting av fisk har vi tatt med også, etter ønske fra Miljødirektoratet. Stor variasjon, 6-200 kroner per individ. Men da snakker vi også om alt fra rogn til smolt. Og det er klart at smolt er dyrere
är mycket längre i Glekeriet än Rom. Till del 2, hvor lenge varer ting? Da gikk vi inn og sjekket gyteplasser i Aurland, Flekke og Matreelva. De eldste da, fra 2003. Og så vi nærmere på morfologiske tilpassninger i Dalaøy, NTNU, Hørveng i Eira, Nina, og Fisketrapper, Vestre Jakobselv og Målselva, Hans Petter Fjellstad i Sintef. Og da fikk vi denne tabellen, og den er kanskje litt mye her nå, men vi bruker litt tid fordi vi definerer her nå for første gang hva som er kostnytte i forhold til vannforskriften og miljøtiltak. Og vi foreslår å se dette med kostnader per areal, vunnet habitat, per år. Og hvis vi bruker den der faktoren, så kan vi sammenligne forskjellige tiltak med hverandre. Og da kommer jo våre gyteplasser på ca. 4-12 kroner per kvadratmeter og år. Gyteplassen i Matreelva var mye dyrere, fordi her var det nødvendig med terrengtilpassninger i tillegg. Altså mye mer inn i pakken. Morfologiske tilpassninger, de lader mellom 4 og 10 nok per kvadratmeter og år. Harving 2 kroner per kvadratmeter og år. Og så kommer vi til fisketrappene. Og de er mye mer effektive, 0,09 kroner per kvadratmeter og år, og 0,02 kroner per kvadratmeter og år. Og her kan vi til og med regne ut per fisk, fordi disse fisketrappene åpnet av et område som ikke var tilgjengelig for anadrome fisk, sjøaure og laks og sjørøye før. Som diskusjon, vi har dessverre hatt et veldig lavt antall av eksempler, så disse tallene er ikke så sikre som vi ønsker oss at de skal bli. Og derfor bør vi se det som en begynnelse og samle mer data om kostnader. Hvis vi vil ha alvor med tiltaket fremover, med vannforskrift, men også vilkårsrevisjoner, så må vi vite om det, og da bør vi samle disse kostnadene. Og det er ikke selvsagt. Det var rett og slett vanskelig å finne kostnader av prosjekter, fordi de blir ofte ikke dokumentert over tid. Så har vi stor variasjon mellom prosjekter, og det er nettopp derfor vi trenger mer data, og vil fortsette med det arbeidet fremover. Og husk en ting, de prosjektene som vi hadde her, det var egentlig forskningsprosjekter, FoU-prosjekter. Så de var kanskje litt ekstra dyre i forhold til det som man kan forvente når ting er rutine og gjøres i større skala. I vår studie hadde fiskepassasjene best kostnytte, fordi de åpnet store habitatområder med gode habitatkvaliteter med et forholdsvis lite tiltak. Et annet viktig poeng er at habitattiltak har bedre kostnytte enn utsetting av fisk, fordi disse habitatene kan produsere langt mer enn de enkelte individene som settes ut. Og de produserer villfisk. Og et viktig poeng for dere som jobber i forvaltningen, miljøtiltak i vassdrag ligger i akkurat samme størrelsesorden som annen vassdragsteknisk tiltak. Terskler, erosjonssikring, dammer, alt dette. Det er altså ikke hokus pokus, det koster, men det er ikke sånn at det koster skjørte. Levetiden varierer veldig, men de gode prosjektene varer flere ti år. Og da er en ting viktig, som vi også konkluderer med i sluttrapporten her, tiltak må passe til elvemorfologien, og det er derfor det er så nyttig å ha en elvetypologi med forskjellige egenskaper, altså for eksempel kaskader, plainbeds, steppools, pool riffle types, der vi kan med en gang vite hvor stor stein må være for å passe, hvilke type sediment som passer i hvilken zone. Hvis vi tar hensyn til det, kan vi regne med lang levetid. Før vi slutter, husk en ting. Vi har fokusert på habitattiltak her. Men restaurering fungerer jo enda bedre. Hvis vi har muligheten til å fjerne demninger, eller terskler, eller kulverter, så trenger vi jo ikke å vedlikeholde økologien der. Da går det av seg selv. Da har vi fjernet årsaken til problemene. Da er det bare vanlig vassdragsvedlikehold som trengs. Så hvis det er mulig å restaurere, altså å fjerne inngrepene, gjør det. Hvis ikke,
prøve å realisere habitattiltak, men da må man legge inn vedlikehold og helst overvåking. Sammendrag, det koster å være kar, men det koster ikke skjørtet. Takk for meg.